Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. For cirka 1,5 år siden søkte jeg på en jobb som sosiale medieansvarlig for Lindmo-redaksjonen hos NRK. Under researchen til jobben fikk jeg anbefalt å sjekke ut dagens gjest sin Instagram-profil og bruke den som en mal på hvordan man virkelig skal utnytte Instagram til det fulle. Jobben fikk jeg ikke til slutt, men siden den gang har jeg vært fan av dagens gjest sin Instagram-profil og arbeidet han har gjort som regissør og fotograf. Det er derfor en stor ære at han tok seg tid til å komme hit i dag for å snakke om karrieren sin og komme tips og inspirerende ord til alle som er der ute. Velkommen, Thomas Engseth. For en intro! Wow! Men det er genuint veldig hyggelig at du tok deg tid til å være her. Jeg setter virkelig pris på det. For en hyggelig intro? Ja, så bra. Jesus Christ, nå skal jeg være god også, for å liksom levere på det premisset du har satt her for den samtalen. Ja, men jeg likte veldig godt det arbeidet du gjorde på Instagram, husker jeg. Jeg la merke til det bare sånn her, ok, dette er en person som setter inn mye jobb og synes det er gøy, så jeg fikk inntrykk av at du synes det faktisk var gøy å gjøre det. Og jeg har hørt i hvert fall et intervju som du også gjorde, hvor du sa at liksom sånn, du legger ut det du vil når du vil, og du gjør det fordi du synes det er gøy. Det er liksom ikke jobb, og det er på en måte også veldig gøy for mange kreative å se å ha en outlet hvor det ikke er noe type risiko for hva du legger ut. Du kan liksom bare, ja, men jeg synes det er gøy å gjøre det, la oss bare gjøre det, og så ser du reaksjonen med en gang. Var det det som liksom fikk deg, som fikk lyst til å legge ut mye på Instagram, i versus det å liksom jobbe som regissør, da? Liksom ha de frie tøylene? Når man jobber som TV-regissør, så er man jo på en måte sjefen for innspillingen, ikke sant? Man har ansvar for at det blir bra, og alle disse greiene. Men regissøren har jo også en sjef. Ja. For det sitter en produsent der, og en prodleder, og en kanal. Og hvis det er reklame, så er det et byrå og en kunde. Så det er liksom alltid folk som skal bestemme, og det er jo smart, fordi jeg kan jo masse ting som vi regissører ikke kan. Men det betyr jo alltid at man må gjøre ting litt for å plise andre, og så prøver man å få det til så mye man kan på egen, liksom for å plise seg selv også da. Men det som da er så deilig med Instagram for meg er jo bare at der er det bare, der bestemmer jeg hvordan det blir, ja. Og så kitter jeg det ut der, og så koser jeg meg med det. Og så kan de som har lyst til å henge på, de kan henge på. Og så er det ikke sånn at jeg trenger å være redd for at folk liksom slutter å følge meg liksom, fordi jeg mister jo ikke noe penger av det, eller mister jo ikke noe jobb av det. Så der er det sånn frihetsopplegg hvor jeg bare kan liksom slenge ut det jeg har lyst til. Og hvis jeg hadde hatt lyst på så mange følgere som mulig, da måtte jeg liksom lagt ut en type ting hele tiden. Vært veldig liksom tro til hva jeg la ut. Mens jeg legger ut nøyaktig hva jeg har lyst til. Jeg plutselig er det noen feriegreier liksom, som jeg lager en liten edit fra noen feriegreier, og så er jeg på jobb og legger ut TV-produksjonsting. Og så er jeg og hopper fallskjerm på fritida og legger ut fallskjermvideoer. Og da detter jo masse andre folk av, ikke sant? Fordi jeg er ikke interessert i fallskjerm. Og så begynner jeg å legge ut noen jobbting igjen, og da forsvinner de som begynte fordi jeg hoppet fallskjerm, så mister jeg det igjen. Men det er liksom ikke så farlig. Det høres veldig behagelig ut da. Ja, det er kjempedeilig. Fordi jeg vet at det er mange som, av de som lever av Instagram, som på en måte vet at de kun kan legge ut en ting. Hvis ikke, så får de ikke noe særlig nye følgere eller noe særlig reaksjoner på bildene. De kan liksom ikke legge ut ting fra privaten eller ting de bare synes er gøy å legge ut eller dele ting, så de må være veldig sånn presise på griden sin og følge riktige farger og ha riktig liksom look på bildene sine og sånne ting da. Absolutt. Jeg vet det er veldig mange fotografer i hvert fall som har det problemet der da. Ja, ja, ja. Med en gang de begynner å legge ut liksom, de kan ikke legge ut en selfie, det er liksom noe av det verste de kan gjøre som en profesjonell fotograf, men ja, ja, å kunne liksom bare tenke sånn, nei, men dette er liksom bare gøy. Du får jo sikkert testet mye ting også da, som en fotograf, som en regissør, som en klipper. Ting som på en måte er litt høy risiko å gjøre på en stor produksjon da. Men på Instagram så kan du liksom bare, ja, la oss se om dette funker, eller la oss se om dette er gøy. Og hvis det ikke funker, så bare, ja, ok, men da er det greit. Det er så deilig å bli intervjuet av en som bare skjønner helt hvordan det er. Du, egentlig, det var et godt svar på det spørsmålet, egentlig. Ja. Det er nøyaktig sånn det er. Ja. Godt oppsummert. Jo, takk. Altså er det veldig mye, ja, det er veldig mye bedre feeling i kroppen når du sitter på et møte i en TV-produksjon og foreslår et eller annet som ingen har prøvd ut før, men som du har gjort på Instagramen din. Ja. For da har du gjort det før. Du har gjort det. Mens det å få midlene til å gjøre det første gang i en TV-produksjon skal ofte litt mer til da. Fordi det er litt å ta en sjanse, eller litt sånn, ja, men vet vi helt hvordan det blir, hvordan er workflowen da, og bla bla bla. Så kan jeg si, ja, gjorde det for 2 uker siden. Trykker du play? Her. Ja. Sånn er det.
ferdig. Bare at vi kan gjøre det bedre og proffere og raske, liksom, ikke bruke så rask type som jeg gjør her da. Ikke sant? Mm. Vi hadde en portrettfotograf innom her, Hannah fra London, som sa at hvor viktig det var for henne som en portrettfotograf å ha egne profilbilder av seg selv, for å liksom portrere ut seg selv og for å vise seg selv til eventuelle potensielle kunder. Ja, så folk skal vite hvem hun er. Ikke sant? Og ja, du får jo det veldig ved å liksom legge ut, ved å putte deg selv foran kamera, da. At du får jo mer oppmerksomhet og flere jobber og sånne ting på grunn av det, tipper jeg. Det er helt riktig, det. Ja. Første inntrykk er gjort, ja, på en måte. Absolutt. Jeg tror kanskje 30-40% av de... Ja, kanskje 30% av liksom TV-produksjoner som jeg har regi på har liksom kommet gjennom Instagram, altså. Ja. Og liksom, hvordan jeg, ja, rett og slett. Så gøy. Ja, det er jo egentlig ganske artig det, da. Ja, ja. Jeg tror ikke det er så mange som får seg liksom TV-produksjonsjobber fra Instagram, så det er liksom sneaky liten bakvei der, ja. Ja, ja. Og så funker det veldig bra for å vise hva det er jeg driver med om dagen, på en måte. Jeg holder meg litt aktuell på en eller annen måte, kanskje. Ja. Og så er jeg litt friskere i minnet for folk, da, ettersom de så meg mens de spiste frokost, og når de da kommer på jobben og skal finne en regissør til neste jobben sin. Det ligger i bakhodet. Så er det, ja, men Thomas så jeg på mens jeg liksom satt på dass i sted. Så kanskje jeg kan ringe han. Det er jo eventuelt noe som en fallgruve der, som jeg har hatt inntrykk av at folk har hatt, er at liksom, hvis du viser at du alltid har noe å gjøre, så kan det virke at du alltid er opptatt og ikke har tid. Er det litt sannheten, eller er det, hvordan er det for deg? Har du noe å gjøre, alt det, precis, som en regissør? Dette er kjempemorsomt spørsmål. Du treffer rett på. Det alle begynner setningen med når du ringer meg er: hei Thomas, du har sikkert ikke tid, altså, men vi skal i gang med en produksjon her nå, og ja, ja, jeg bare ringer og hører. Så jeg tror nok... Det virker som jeg har et ekstremt hektisk liv på Instagram, sikkert. Og så har jeg jo et veldig hektisk liv, da. Men kanskje ikke fullt så ekstremt. Nei. Som man tenker på Instagram. Det er jo høydepunktene. Men jeg synes det er synd hver gang de ringer meg og sier sånn, du har sikkert ikke tid, altså, men... Og så foreslår de som er gøy, og så har jeg ikke tid. Nei, ja. Fader, nå fikk dere rett. Men ring igjen, da. Ikke slutt å ringe. Ja, jeg blir stresset for at du ikke skal ringe igjen, da. Jeg snakket faktisk med en i dag som hadde sendt deg melding for en stund siden for å spørre om du hadde tid til et oppdrag. Og da sa du dessverre ikke, men han sa at det du gjorde var at du anbefalte... hadde en liste med folk som du anbefalte, ja, og ringe videre. Ja. Og det synes jeg er veldig bra, og det synes jeg trengs mer av, at man ikke liksom, som VJ, eller som, når man jobber i den bransjen, at man tar alle jobbene selv, og så bare sier sånn, nei, jeg har ikke tid, eller noe sånt, men at du anbefaler folk videre, da. Mm. Jeg gjør det samme til for eksempel bryllupsfotografering, noe jeg ikke gjør, men jeg anbefaler 4 navn som tar mye bedre bilder på bryllup enn det jeg kommer til å gjøre. Ja. Og alltid liksom sende videre jobber da, hvis du ikke kan gjøre det selv. Og jeg skulle ønske jeg kunne jobbe som bryllupsfotograf. Synes du? Tenkte jeg, fantastisk jobb. Ja. Åh, tenkte jeg så nydelig. Jeg blir jo veldig, jeg er veldig lettrørt. Ja, ikke sant? Jeg gråter veldig, veldig fort og synes at kjærligheten er det fineste i hele verden. Så når jeg gjorde det en gang for en kompis av meg, og tok bilder mens jeg sto og greien, det var helt krise, jeg så jo ikke noe i søkeren, ikke sant? For det var jo tårer i absolutt alle retninger. Men jeg synes det var en ekstremt hyggelig opplegg. Ja, det tror jeg på. Ja, bare sånn, rett og slett veldig hyggelig. Det er nok en litt for lite sosial jobb for meg, bare fordi man er veldig mye alene. Jeg trenger å ha masse folk rundt meg hele tiden. Men, men det, ja, det var veldig flott. Du hadde et helt annet spørsmål, og så hoppet jeg på bryllupsfotografi. Ja, nå glemte jeg litt selv. Ja, hva var det du spurte om da? Jo, det er at du, liksom, du gir jobbet videre da, ja, til folk. Ja, det der, ja. Ja. Ja, jeg tenker jo liksom at, om jeg ser i kameraet, om jeg ser på dere jeg prater til, altså, la oss huske at det er en veldig, veldig liten bransje, ja. Og hvis vi bare anbefaler de fine, gode folka, så er det de fine, gode folka som ender opp med å bli i bransjen. Og så er det de få råtne eggene som ikke er noe hyggelig med folk, som tar noen av jobbene, og de trenger vi jo ikke. Nei. Og de anbefaler vi ikke. Nei. Men det er ikke noe farlig å anbefale fine, flinke folk. Mm. Eller folk som ikke er fullt så flinke, men som kommer til å bli det. De er det så kult å anbefale. Ja. Og si at hvis du liksom holder han her litt i hånda, så kommer han til å fikse det for deg. Mm. Og du får det til og med kanskje ekstra billig, liksom, men han her liksom, han kommer til å legge ned innsats. Så de folka der synes jeg fortjener å bli anbefalt. Da. Ja, absolutt. Og jeg synes det er bra at de gjør det. Og det er viktig at folk også gjør det.
Jeg pleier å sende en sånn liste med sånn, de du kan ringe, jeg har skrevet sånn på notater på mobilen og tatt et screenshot. Så her står det sånn, de du kan ringe når du ikke kan ringe Thomas. Ja. Og så står det liksom, og så er det ofte litt sånn, setter jeg opp da prioritert rekkefølge ut fra den, det oppdraget som du ringer om da. Men det er også noen tjenester som jeg har sett komme nå for freelancere også, hvor det er Am I Creative, har du hørt om det? Ja, men jeg har ikke helt vet litt om det. Det er basically at selskaper kan abonnere på en liste av freelancere som er registrert der, og se kalenderen deres og når de er opptatt eller ikke. Så vi kan se om... Ja, det stemmer, det var en kalendergreie. Ja, ja. Og at du ser showreelen og CV'en og sånne ting der, så det er registrert. Så da har de den kalenderen tilgjengelig. Og det koster jo ikke noe for freelanceren. Det er gratis, du bare registrerer det. Men det er liksom selskapene som betaler da. Og da kan de liksom se at ja, men han er ledig da. Vi skal ha et opptak om en måned. Hvem er ledig? Og så slipper de å ta den ringrunden hver gang da. Ja, ja. Så det funker. I praksis så funker det veldig greit faktisk. Ja. Jeg har vært medlem der siden januar. Ja. Men jeg har ikke hatt noe særlig ledig tid på kalenderen. Nei. Så det har liksom ikke, de har ringt et par ganger, men så bare har det liksom ikke åpnet seg noe rom enda. Så det høres jo veldig logisk ut da. Mhm. Men også veldig rart. Fordi jeg ringer aldri folk jeg ikke kjenner. Jeg. Ja. Jeg synes det er så hyggelig å jobbe med folk som jeg liksom har jobbet med før, vet de er hyggelige, vet de er fine folk. Og så er det viktigere for meg å jobbe med hyggelige folk enn å jobbe med flinke folk. Ja, ikke sant? Ja, siden du slår meg som en person. Er det rart som... å si? Nei, absolutt ikke. Jeg er helt enig. Jeg ringer de folk jeg synes er hyggelige å jobbe med, som gjør altså enten så er de jo både de beste og de hyggeligste, eller så er det bare hyggelige folk som ikke er ræva. Ja. Fordi det, jeg tror helt med hånd på hjertet at det blir de beste resultatene. Absolutt, og det skaper en type atmosfære når du filmer også, som gjør at alt er, det er veldig gøy å gjøre det. Ja. Og de som er med både foran og kamera har det mye morsommere, og da investerer du mye mer energi i det også. Du vil at dette skal gå bra, så absolutt, da putter du litt mer innsats i det. Ja. Og du har jo sikkert mange flinke folk som ikke er så hyggelige, men som du sier, at de som konstant ha jobb, er jo de triveligste folka. Absolutt. Fordi når du gjør en produksjon, så det første spørsmålet du stiller deg i hodet er liksom sånn, kan jeg henge med denne personen 10 timer om dagen i 3 uker? Ja. Hvis det spørsmålet er nei, uansett hvor flink de er, så får du ikke jobben. Det må liksom komme, de må være trivelige. Ja, men de må jo det da. Ja, absolutt. Og så tenker jeg sånn at vi skal jo, hvor gamle er vi? Vi er ikke så himmelig gamle, vi har ganske mange år igjen i bransjen. Og vi kommer jo ikke til å gidde å jobbe med dette hvis det ikke er noe hyggelig. Nei. Fordi det er jo et nydelig fag, liksom, men vi redder ikke noe liv, og vi kunne sikkert hatt viktigere jobber på en måte, sånn sett fra utsiden. Men så i det ikke er hyggelig, liksom, da er det ikke... Nei. Da begynner jeg med noe annet, ass. Ja, ja. Hvis du våkner opp om morgenen og bare... Jobb igjen. Nei, dette går ikke. Gruer deg til mandag. Ja. Det har egentlig vært målet mitt alltid, bare sånn glede seg til mandag. Ja, tenkte jeg det. Og ha det gøy. Ja, ja. Sånn. Det får du ikke hvis du ringer de flinke folkene som ikke er hyggelige. Ass. Nei. Åh, du må jobbe med de fine folkene. Men jeg ser for meg at du også har det målet. At er det, hva er det som på en måte du tenker over, er prioritetene du har når du velger et oppdrag? Mm. Er det sånn at ja, dette høres faktisk veldig kult ut, veldig gøy ut? Eller at du kommer på en idé som du bare ikke klarer å ikke lage, og så er du i gang liksom? Eller er det veldig ofte noen andre prioriteringer? Hva er det som skal til da, for at du tar på deg en jobb? Åh, det var 3 spørsmål som var veldig spennende å svare på alle sammen. Ja. Kan du ikke prøve å huske alle? Jeg skal prøve. Jeg kan skrive ned. Ja, hvordan jeg... Det har etter hvert sånn, når jeg var ny i freelancerbransjen, så takket jeg ja til absolutt alt. Bare for å få erfaringer. Og gjorde det i mange år. Og bare har laget så mye rare greier, liksom. Så mye ræl, og så mye fint, og så mye innmari mye forskjellig. Og ting som ikke er gøy, men som man tjente mye penger på, og ting som var kjempegøy som man tjente lite penger på, hele opplegget. Og nå handler det egentlig om å bare, rett og slett, hva er gøy? Og det, altså jeg føler meg kjempeheldig som kan ha det som kriteriet på toppen da, ikke sant? I de første årene som jeg jobbet som regissør og fotograf og klippet sånn, så kunne jeg kunne jo ikke ha det som målsetning nummer én. Men etter hvert som man jobber som freelancer i flere år, det begynner å komme mer jevne, de samme jobbene kommer tilbake og det kommer mer og mer, da kan man etter hvert begynne i hvert fall litt sånn da. Så de gangene jeg føler at man kan ta de jobbene som er morsomst da,
da får man liksom en sånn følelse av sånn, åh, dette blir gøy. Ja. Og så går man inn i hele produksjonen med sånn der, åh, fy faen, nå skal vi gi jern og lage det bra greier da, og ha det kjempegøy. Og det smitter jo alltid over på sluttproduktet. Ja, det gjør det, og det merker man også, at, ja, det ser man. Nei, det er jo, herregud, det er jo the endgame det, å kunne liksom bare så, ha det som en prioritet. Men så handler det jo selvfølgelig også om å prioritere etter hva er ting jeg ikke har gjort så mye av. Ja, det også synes jeg er veldig spennende. Ut av komfortzonen litt. Rett og slett, ja. Fordi det er lett å bli vant da. Mm. Det er mange produksjoner som begynner å ligne på hverandre etter hvert. Mm. For det er, altså, det finnes ikke mer enn 5 TV-programmer, og så er det bare varianter av dem. Ja. Ikke sant? Ja. Så det er liksom, etter hvert begynner å bli mye av det samme. Mm. Så jeg kan kose meg, vil jeg si, akkurat like mye med å lage noe for sosiale medier, som jeg gjør med å lage til TV. Ja. Du kunne ikke velge en. Hvis jeg skulle valgt noe da, det hadde jeg valgt sosiale medier. Det hadde jeg. Da hadde jeg valgt vekk TV. Ja. Fordi de er på vei, en spennende vei. Ja. Og det er jo ikke TV. Og det er jo noen ganger, at, eller veldig ofte, at du når ut til flere. Også. På ja, ikke sant? Jeg synes jo det morsomste med å jobbe, med lage innhold som skal ut på sosiale medier, helt klart er at du får tilbakemelding. Ja. Det er likes, det er visninger, det er massevis av tall som viser hvordan det gjør seg. Du møter folk som har sett det, altså, som er i din målgruppe. Folk kommenterer, folk sender det til venninna si og sier at det var gøy, skriver det under videoen. Altså, hvor fantastisk gøy er ikke det? Ja. Her har man flyttet rundt og laget TV, og så er det, får du bare liksom, du får noen tall fra et byrå som forteller at nå var det 400 000 som så det. Ja. Hvem var de? Hvor er de? Hva syns de om det? Det var ingen av de svarene da. Nei, ingenting. Pluss at jeg liksom, er ikke veldig sånn oppsøkende hvis jeg har laget et TV-program og virkelig liksom ringer tilbake til produksjonskapet jeg da jobbet i for et halvt år siden og spør hva sier tallene og hva er tilbakemeldingen da? Mm. Det er ikke noe som skjer helt automatisk hos meg. Mens når man lager noe for sosiale medier for noen, så ser man noe med en gang. Liksom. Ja. Du kan til og med sende en melding til noen som har kommentert under videoene. Sånn. Det gjør jeg ganske mye. Og skrive, hei, hva synes du om det for eksempel, da, hvis du har noe lurt på? Mm. Eller hva med det? Eller hvorfor likte du det så godt? Eller hva var det du ikke likte? Sånn fire jeg går på Instagram til folk jeg ikke kjenner. Så gøy. Og så får jeg da direkte tilbakemelding fra seeren, som forteller hva du likte og ikke likte. Ja. Og det er også så gøy med det faget vårt at Clara, som bor i Askim, har nøyaktig like rett som det du har når du ser det jeg har laget. Mm. Det er ikke sånn at du har mer rett enn det Clara i Askim har. Nei. For selv om du har jobbet masse med disse greiene, så er det jo underholdningsverdien det handler om. Eller man klarte å treffe liksom litt. Ja, ja, ikke sant? Og det er jo, handler jo, ja. Har du sett liksom, innhold du har laget med noen type publikum, live publikum noen gang? Liksom sitte på en premiere eller sitte på en sånn, kinosal eller noen sånne ting. Ja. Ja. Det er en rus, kan jeg se for meg. Ja, det er kjempegøy, det da. Absolutt. Når du vet at liksom, det går bra, da, du hører reaksjonen og hører latter. Det er mange komikere sier at det er som et dop. Ja, ja, ja. Den lyden av latter etter en joke eller en punchline. Ja. Det er sånn, du blir så avhengig av det. Ja. Ja, det er veldig, veldig gøy. Jeg opplevde en gang å sitte på T-banen på vei til TV Norge i Nydalen. Og så satt det en ovenfor meg på raden foran, som jeg så satt inne på min Instagram og så på en video jeg hadde lagt ut dagen før, som jeg hadde jobbet masse med, som jeg synes jeg var så fornøyd med da. Og så satt han og så på den videoen, og da ble jeg bare sånn, wow, det var gøy! Tenk så kult! Man ser jo bare på noen tall og tenker ikke alltid over at det faktisk er mennesker. Ja. Og så satt han der liksom så på den videoen, og ble sånn, hei, fikk jeg lyst til å være. Og så scrollet han ikke videre? Han bare sånn, ja, satt og så på den videoen han hadde lagt ut da. Ja, det var helt fantastisk. Det er veldig hyggelig. Da merkte jeg bare sånn, dette skal jeg søren meg fortsette med, altså. Ja, for det er liksom noe vi savner litt i vårt fag, da. Ja. Det er jo liksom, vi sender det fra oss, og så lever det der ute. Mm. Så derfor synes jeg det er så fantastisk, hvertfall da, med kommentarer og liksom, likes og den biten der, da. Så man får noe tilbake, hvertfall. Ja. Men, ja, men stort sett, liksom, alt man lager forsvinner jo av gårde, og så er man på neste jobb, liksom. Så du får liksom siste godkjenning, og så er det videre på neste. Ja. Men jeg finner ganske mye glede i hvis vi har vært ute og filmet ting, så som ja, nå rett før jul når vi jobbet i NRK, og så hadde vi laget noen greier og klippet det sammen, og så pleier jeg absolutt alltid, liksom, når jeg begynner å nærme meg et eller annet som man kan se på, en variant i klippen, så henter jeg inn massevis av folk fra den jobben hvor jeg jobber på, og stort sett da så mange jeg kan som jeg ikke kjenner på den jobben.
som er sånn, hei du, du som sitter i regnskap der som jeg aldri har møtt, og dere som sitter i disse andre forskjellige produksjonene på dette huset, liksom, kan dere komme inn og se en klipp? Varer 4 minutter, lover at det gøy. Så er det ikke nødvendigvis at du synes det, men det bare å få det inn der. Mm. Og så ha en liten visning da, hvor det sitter 5-6 stykker fra jobben, som ofte ikke kjenner andre heller. Ja. Og hvis det da er sånn, ja, du får så mye igjen for den tilbakemeldingen, ja, du, da, når du, ja, skal klippe videre. Men du merker det jo da med en gang, du ser, du, det er en sånn følelse du får når folk ikke, når folk mister liksom interessen. Ja. Du merker det i lufta i rommet, bare sånn, ok, nå er ikke folk giret på det som blir vist akkurat nå. Oh, yes. Nå skjeder det seg litt, du føler det, ja, ja, på en helt annen måte enn når du bare sitter alene. Ja, det er helt magisk hvordan man kan, du kan jobbe masse med en klipp, og så føler du liksom, ja, der er det bra, sånn, der går det kanskje litt sakte, sånn, og så begynner du å bli sånn happy med det, så får du de bare moren din, liksom, til å bare sitte ved siden av, og i det hun ser på, så merker du, kjenner du hele kroppen din en helt annen følelse, ja, for det du har klippet. Åja, det funker ikke. Åja, ja, det funket bedre enn jeg trodde. Og hun har ikke sagt noe enda. Nei. Og hun kan ha stålansikt, men likevel så merker du plutselig at det funker ikke. Mm. Det er helt, hva kalles det da? Jeg aner ikke, men det er veldig rart. Kan vi lage et uttrykk? Ja, vi finner på det nå. Shit, hva skulle det vært da? Det må etter sånn, hvordan det er på ekte, liksom. Ja. Altså sånn, the real deal er jo liksom brukt opp 1000 ganger. Ja. Nei, vi får tenke på det. Det er liksom en slags noe universell fasit som kommer til deg i det, liksom noen andre bare sitter over skulderen din. Men det er også viktig å få noen andres inntrykk også, siden du sitter på en klipp i 10 runder, ikke sant? Og man blir blind ganske raskt. Ja, og vi snakket med, og det er Emilie her på besøk forrige uke, og da hun sa liksom at hun vet jo innsatsen som skulle til for å filme det her, så derfor vil hun ha det i klippen. Men så kommer den utenifra og sier sånn her, det der skjønte jeg ikke noe av. De bare, ja, men vi hadde liksom satt opp skikkelig bra, og den scenen var liksom 5 statister som ikke får bli vist, ikke sant, hvis den scenen forsvinner. Så vi kan ikke, den kan ikke forsvinne. Men de bare, ja, men jeg skjønner ikke hvorfor den er i filmen. Så bare, ja, ok, da må du liksom fjerne, og det gjør jo litt vondt. Det gjør vondt, men det gjør mindre og mindre vondt. Det gjør det, og det var det jeg tenkte også. Sånn, man merker etter hvert at, ja, liksom, du blir mye mindre liksom, sentimental da, for absolutt, klippene dine. Bare, ja, funker ikke, vekk med det. Ja. Slett, ferdig, ikke noe vits. Absolutt. Men der er nok også sånn, det tror jeg, jo lenger du jobber i bransjen, jo mindre vondt gjør det å kutte ting du er glad i. Og ja. Kill your darlings er jo liksom, ja, ja, det klassiske uttrykket som, det blir enklere og enklere. Det føles ikke som drap lenger. Nei. Når man liksom, jeg husker når jeg gikk på videregående, liksom gikk på dramalinja på Nissen og spilte skuespill, og liksom, nei, men det er det viktigste verden jeg gjør akkurat nå, og så får det, så går det noen år, og så får du et perspektiv på det du driver med, og så er det, det er kjempesynd når folk har vært med og laget scener, eller man har jobbet masse med ting og sånn, men hvis, vi må jo tenke på at det er seeren som skal ha det, ja, det er nettopp det, fordi det bra, man begynner jo med å lage en film for seg selv, liksom. Jeg gikk på filmskole, og jeg vil lage noe jeg liksom likte, og vil liksom si min mening, og bare alt det tullet der da. Du skulle liksom være veldig sånn optimist og føle at du hadde noe viktig å si og sånne ting. Ja, det budskapet er jo ofte viktig da, men, ja, men også glemmer man jo at du lager ikke filmer for deg selv, du lager den for et publikum der ute. Oh, yes. Og du må liksom bare ta deg selv ut av det, og så bare tenke sånn, men snakker du til publikum? Mm. Og hvis du ikke gjør det, så er det, så, nei, må du gjøre noe med det da. Men det lærer du etter hvert. Ja. Men var du veldig sånn, snakker du med mange, si det er noen som går på en filmskole eller sånne ting, da merker du hvor optimistiske de er, versus hvor realistisk man må faktisk bli da, når man skal ut i bransjen. Så det har jeg merket. Ja. Det har blitt mye mer realistisk på hvordan det faktisk er, ja, versus hvordan jeg trodde det var da jeg studerte. Hvis jeg klarer å få et bit, jeg jobber veldig mye sammen med en som heter August Sandingen. Vi er som en slags sånn freelance tospann. Ja. Han er fotograf, og jeg er regissør, og så er vi manusutviklere og klipper begge to og holder det gående da. Og vi ler veldig godt av den. Når vi sitter i klippen, og det er et eller annet vi ler veldig godt av, og sier, fy faen, dette kommer folk til å elske, så ler vi masse, for det er så gøy. Og så pleier vi da ofte å mime hvordan seerne skal se på det produktet vårt. For hvis de synes det er kjempegøy, så er reaksjonen deres, og så koser de seg inni seg. Men på utsiden så er det jo, vi smiler ikke når vi ser på mobilene våre som oftest. Nei, nei, nei. Ser vi på TV alene, så er det helt tyst i stua, ikke sant? Så det er alltid så gøy liksom, vi ser i klipperommet, vi bare, folk kommer til å dø av det. Men da mener jo faktisk realiteten at de bare kommer til å dra bitt
sitter litt på munnviken, men den kampen for å la klare å få seerne i 2020 til å dra på munnviken, reaksjon, ja. Det er gull verdt. For det er så vanskelig å få til, så klarer man å få til den lille munnviken, så er det verdt hardt arbeid, fordi vi vet hvor vanskelig det er da. Ikke sant? Apropos det, det å sitte og le alene, det er veldig sjeldent man gjør. Ja. Jeg gjorde det faktisk på søndag. Okay, ja. Da så jeg, siden jeg vet at du er god venn med han, jeg kjenner han også, Herman Flesvig som førstegangstjenesten. Ja. Den satt jeg lo høyt av, alene. Fantastisk. Det var så sykt bra. Ja, ja, ja. Han fyren er bare helt insane flink. Han er helt, helt... Det var bare sånn der... Perfect. Mm. Jeg er så glad for at det faktisk blir mer av. Ja. Fordi jeg bare sånn, to episoder er ikke nok. Jeg vil se mer. Helt enig, lag mer! Ja. Ja. Men jeg synes det også er modig av NRK da, liksom at det utvikles på den måten at de faktisk bare legger det ut og tester og ser om det funker. Mm. Og så, ok, vi kan ta liksom sjansen hvis det blir bra, og så kan vi bare kjøre på videre da. Jeg vet ikke om det var noe de gjorde mye før. Jeg synes NRK har blitt jævlig kule. Ja, det gjør det. Jeg synes de er skikkelig, skikkelig flinke og modige og tøffe og unge og... Ja. Jeg synes de er skikkelig flinke, de fortjener masse, masse skryt. Absolutt. 100%. Det er så mange andre rikskanaler rundt omkring som bare er så sirumpa, liksom. Men her er det guts, og ja, de gir hjernen, ass. Ja, ja, ja. Skikkelig fine folk. Nei, de er veldig, veldig flinke. Og jeg har merket at det har liksom vært en utvikling som har skjedd, kanskje et perspektiv da, på NRK de 10 siste årene. Ja. Det har liksom ikke vært, det er ikke lenge siden det liksom var veldig sånn... Det var liksom en liten stund der vi følte at det ikke hengte med i tida, så plutselig bare sånn, åja, nå er det helt opp og nikker. Mm. Ja, så... Nei, de er helt på valen. Ja, nei, de er flinke altså. Veldig gøy. Veldig, veldig bra. Mm. Altså, jeg gleder meg veldig til å se flere episoder av det. Men ja, der satt jeg og lo høyt alene. Ja. Jeg også gjorde det. Jeg ser for meg at naboene mine var sånn her. Ja. Hva er det som skjer? Men jeg lo høyt, altså. Det var så funny. De hørte deg sikkert ikke, for de satt og lo de også. Ja, ikke sant? Ja, ja. Jeg hadde veldig mange som så det. Ja, ja. Altså, props til Herman, altså. Oh, yeah. Har du merket på en måte utviklingen som har skjedd? Jeg vet ikke hvor lenge du faktisk har jobbet som regissør. Hva synes du er den største forskjellen fra da du begynte til nå innenfor bransjen? Kanskje budsjetter som har forandret seg? Ja, sånn ja, der er det jo. Kjappere deadlines. Ikke sant? At man alle forventer at en person gir alt. Det har jeg merket mye mer av i hvert fall. Ja, altså på det punktet der så har det vært en enorm utvikling. Mm. Helt klart. Budsjettene krymper og krymper, og staben krymper og krymper. Og jeg synes det er helt fantastisk. Ja. Jeg synes det bare blir morsommere og morsommere å jobbe i bransjen når den beveger seg den veien. Rett og slett fordi man får gjort, du får hendene dine på flere deler av produksjonen. Mm. Og det synes jeg er kjempegøy. Ja. Og jeg synes det er mye morsommere med produksjoner jeg gjør hvor jeg får klippet det selv. En produksjoner hvor jeg bare er ferdig med regi på innspilling, skriver noen klippnotater, og så ser jeg det aldri igjen før det er på TV. Det synes jeg ikke er like gøy da. Nei. Så jeg synes det er veldig, veldig kult. Ja. Ting bare blir kortere og kortere, og at det blir færre og færre folk innom. Ja, og du klarer å adaptere deg også til, du synes det er helt greit å liksom... Ja, for det hjelper jo da at jeg synes det er veldig gøy å være med i hver eneste del av fasen. Ja. Mm. Ikke sant? Hadde jeg jobbet med en av disse tingene, så hadde det vært en ganske kjip utvikling. Ja. Absolutt. Jeg har jo venner av meg som på en måte har tatt en veldig hard utdannelse til en av disse fagfunksjonene, og som har sverget veldig til det, og det er nok ikke like lett. Nei, det tror jeg på. Absolutt ikke. Så jeg, ja... Sånne som oss som holder på med veldig mange ting innen det faget vårt, vi nyter jo ganske godt av den veien. Ja, det har jeg faktisk merket bare de to siste årene. Så har det kommet flere og flere jobbtyper. Så det er så mange forskjellige plattformer man kan legge ting ut på. Ja. Men det er jo ikke alltid at de trenger liksom en svær produksjon hver gang. De bare, vi trenger bare sånn som case-filmer for eksempel. Mm. Når sånn selskapet skal lage en film til å melde inn prosjektet sitt til en eller annen pris eller noen sånne ting. Ja. Det er jo et kjempemarked, egentlig. Ja. Bare sånn vanlige selskaper som bare, vi trenger liksom denne rapporten av prosjektet i en video. Mm. Og da vil vi bare ha noen kjappe intervjuer og litt animasjon og litt sånn referansebilder og beskrive prosjektet. Men det trenger du liksom bare en person som kan gjøre alt. Mm. Fordi det er liksom det budsjettet de har. Ja. Men masse sånne eventer også, for eksempel. Ja, sånn, du trenger bare en person, og nå kan du jo med alle hybridkameraene som er uten oss, bare sånn, film og ta bilder. Ja. En person. Yep. Og så lager du, redigerer du bildene, så redigerer du videoen, så er det liksom en person som forholder seg til også. Mm. Men, så jeg tror ikke at det liksom nødvendigvis erstatter så veldig mange jobber, men det bare legger til. Ja.
Det er bare mye flere jobber der ute. Mange forskjellige jobber da. At det er på en måte, det er ikke enten liksom nivå 1 eller 2, det er liksom, det er så mange gråsoner imellom da. Absolutt. Jeg skal på, jeg skal til høyskolen og prate litt til disse som studerer for å komme inn i den som vi er i da. Og det er liksom, det er mitt absolutt mest soleklare tips, det er lær deg alt. Lær deg alle fagfunksjonene, og ikke begynn på en og vent med de andre. Gjør det samtidig. Sett i gang. Jeg hadde en diskusjon faktisk med en lærer fra en skole, en sånn høyskole i Bergen, som medieskole. Og han hadde det motsatte synet. Å nei, å nei, å nei! Ja. Men da var jeg litt sånn, da sa jeg til ham bare sånn, ja, men hva skal de gjøre det første året de kommer ut da? Og liksom er sykt fokusert på en spesifikk ting, men så har du alle de folka som er mye mer erfarne enn dem på akkurat det. Men han var godt over 50, eller? Ja. Ja. Og han hadde liksom det perspektivet på det, men jeg sa til han at bare, jeg anbefaler det samme som deg. Og jeg mener ikke nødvendigvis, eller ikke det hele tatt, at man må ende opp med å gjøre alle ting. Du kan godt bare jobbe som klipper, eller bare jobbe som fotograf, sånn. Det funker jo kjempefint hvis du er ordentlig flink, liksom. Ja. Men det er bare det at du blir så veldig mye bedre til den ene tingen hvis du kan de andre tingene. Du blir mye mer effektiv som en filmer, som regissør, hvis du kan klippe, så nå vet du nøyaktig hva du skal ha. Du skyter veldig mye mindre B-roll, for eksempel, eller mye mer, fordi du vet at det kommer du ikke til å bruke uansett. Vi var på en produksjon, jeg var på en produksjon i dag, hvor det var liksom foreslått å gjøre en alternativ intro til videoen vi skulle lage, men alle konkluderte med at det kommer til å bli klippet vekk. Det vet vi, så det er ikke noe vits å gjøre. Nei. Så du tenker sånn i klipper, da, bare det er ikke noe vits i det hele tatt. Nei. Så nei, jeg anbefaler det til mange, men i hvert fall på starten, siden du må jo kunne ta på deg alle jobbene som blir søkt ut, lyst ut der ute, for å, i det hele tatt å komme deg inn, og så etter hvert kan du spesifisere deg inn på det du har lyst til å ende opp med å drive. Da. Men så sier du, du skal jo jobbe denne bransjen til du er kanskje 70. Du skal jobbe lenge. Så du har masse tid. Absolutt. Ja, virkelig, ass. Så på starten så må du kunne si ja til alt. Absolutt. I det man ikke kan ta på seg en jobb, så må man gå i seg selv og tenke, åja, her må jeg lære meg noe greier. Ja. I stedet for å tenke, åja, nei, men det var ikke riktig jobb. Ja, ikke sant. Er det i vår bransje, liksom, så må du kunne si ja til jobben uansett. Ja, 100%. Det gjør det lettere for deg fremover, i hvert fall. Jeg lærte meg jo After Effects på grunn av det. Ja. Så jeg merket at det var et veldig stort behov. Det er ikke noe jeg liker å drive med sånn egentlig, for det er veldig pirkearbeid og mye tid på en PC og sånne ting. Dette med After Effects, det er bare, jeg husker jeg jobbet i NRK, det var liksom første gang jeg jobbet i NRK. Det var en sånn big deal, og det var sånn, shit, tenk at jeg får jobbe i NRK og ha regi på underholdningsavdelingen, liksom. Da var det liksom 800 000 som så på TV, og jeg var helt sånn, og så satt jeg i et møte, og så skulle Vidar Magnussen være en sånn bartender, og så sa jeg sånn, så hadde de en avslutning på scenen, og så foreslo jeg, det hadde ikke vært morsommere hvis liksom, for det var en ganske rar rolle, så som ofte Vidar Magnussen roller der, så sa jeg sånn, det hadde ikke vært gøy hvis liksom, hodet hans eksploderte i stedet, på slutten. Og så snur alle seg mot meg bare sånn, jeg vet ikke om du har skjønt budsjettet her helt, ikke sant? Og jeg er bare sånn, jeg kan fikse det, sier jeg. Og så bare, rett etter at jeg har sagt, bare, fuck, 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 jeg vet ikke hvordan jeg gjør det, liksom. Google. Og så er det bare, ja, det finnes vel en tutorial, liksom. Og så var det liksom bare, ok, takk for i dag, ha det. Og så skulle jeg klippe innslaget, og så klipper jeg frem til 5, og så kommer jeg frem til øyeblikket hvor dette hodet skal eksplodere, og bare, alright, da er det bare å ta kveldene fatt fremover. Men det ordnet seg jo da. Det ordnet seg, ja. Og nå vet du hvordan man gjør det. Og nå vet jeg ikke hvordan man gjør det, for After Effects sitter jeg i så sjelden at jeg må lære meg på nytt hver eneste gang. Det er en... Er du ikke litt enig i det da? Jo. Hvertfall, for det er jo såpass teknisk at... Ja, veldig. At har du vært ute av det liksom i bare 3-4 uker, så må du litt inn i det igjen, liksom. Ja, absolutt. Nei, jeg holder litt skjult at jeg kan det sånn egentlig. Hvis folk liksom lyser ut en jobb hvor det er spesifikt After Effects, så sier jeg, nei, er liksom, jeg er ikke en fyr som driver med det, utdannet eller noe som helst i det. Bare sånn, jeg kan gjøre det fordi jeg vet at det er nyttig å gjøre det. Ja. At liksom, lage titler og sånne ting, det er liksom bra, men det var en gang jeg tok meg på et sånt, det var nesten et animasjonsprosjekt, hvor det var sånn en type sånn en tegneseriebok, som skulle liksom blas i, og så skulle det være masse bilder i de rutene, og kameraet skulle bevege seg inn på de og sånne ting, og alt skulle gjøres på en måte i 3D. Oh, shit. Og da sa jeg sånn, det var enten så måtte jeg gjøre det, eller så ble det ikke gjort. Ja. Det var såpass god idé at det måtte bli gjort. Da. Ja, ikke sant.
Da satt jeg mye kvelder i 3-4 uker, tror jeg. Asch, bare det er mye jobb, ass. Det er så mye jobb, og det er så mye pirkarbeid. Og så eksporterer du ut, og så er det en eller annen feil et eller annet sted som du ikke vet hva er for noe. Fordi det er så mange, du har så mange lag du har bygd opp og sånne ting, ikke sant? Så når du lager ting i Premiere, så ser du liksom, ok, der er feilen. Veldig mye mer du, du ser det med en gang, men i After Effects så er det så mye liksom skjult og keyframes og alt mulig rart, da, som bare har ting som er liksom neste oppe hverandre og parentet sammen og liksom putta inn i hverandre og sånne ting, så det er en hodepine, altså. Så jeg beundrer folk som faktisk gjør det og lager kule ting. Men det er så gøy når du sitter i After Effects hver dag, da. Det er så gøy det må være. Det er også en drømmejobb, da. Bare jobb i After Effects. Absolutt. Det er gøy, ass. Ja, men jeg akkurat, jeg er en religiøs følger av templates, altså. Ja. Kjører mye templates. Absolutt, jeg også. 100%. Men det gjør jobben, da. Det gjør jobben. Så lenge man ikke tar betalt for de ekstra timene fordi man ikke sitter med det hver dag, så sier man ja til jobben, og så tar man den summen man faktisk fortjener, og så må du sitte litt ekstra. Ja. Så lenge kunden blir fornøyd, og så er vel alle fornøyd. Ja, ja, så lenge kunden er fornøyd, så er det happy, happy days. Men har du, ja, akkurat apropos kunder og freelancers, har du merket da, liksom, de siste årene at veldig mange bedrifter generelt har begynt å ta sosiale medier mye mer seriøst og skjønt verdien i markedsføring der? Absolutt. Det har gått saktere enn jeg trodde. De har vært trege, synes jeg. Mange burde begynt for absolutt lenge siden. Nå er det sånn, å shit, nå må vi sette i gang. Men så er det sånn, ja, kanskje vi skulle satt i gang litt før da, gitt. Ja. Og så tatt det litt roligere og trinnvis. Men ja, nei, det jeg gjør en god del av er jo faktisk å reise rundt og holde foredrag om Instagram til bedrifter. Ikke sant? Og vært liksom hos alle TV-kanalene og... Ja, og forskjellige liksom landslag og alle som nå skjønner at oh shit, vi må jo være på sosiale medier. Og veldig mange som har startet en profil, har Instagramen gående, har Facebooken gående og sånn, men de har liksom bare satt i gang uten noen sånn ganske sånn tydelig retning, da. Så selv om de holdt på å føle seg ganske flinke og sånn, da, så ja, men vi skjønner ikke helt, vi får liksom ikke de tallene vi vil. Og, så er det litt sånn, vi må bare minne på at ok, men dere har jo bare startet litt random. Nå tror jeg vi må stoppe, tenke, orientere, planlegge. Og så liksom begynne litt på nytt da, og tenke oss om litt før vi setter igjen. Og så er det veldig fascinerende hvordan man merker at hvis du skal lage et TV-program, så er det så setter man seg ned og har utviklingsdager, ikke sant? Og du pitcher inn at kanskje for å virkelig liksom, tenke over hva det er man gjør og holder på med. Mens når folk skal starte Instagram-profilen til firma for eksempel, så er det sånn, ja, Roger, kan ikke du bare sette i gang? Men, så er det, men vent nå litt, er det ikke her dere skal få veldig mye av kunden som skal komme inn, og hvordan dere ser ut utad? Hvorfor ble ikke dette utviklingsdager? Hvor ble det av den tiden dere skulle bruke på utviklingen? Ikke sant? Så det er jo en stor anbefaling til alle disse, da. Ja, nei, det skjønner jeg absolutt, at det er veldig viktig. Og jeg merker også det at liksom, det blir veldig sjelden liksom, første pri for noen som helst, da, med mindre det er en dedikert person til å faktisk styre disse kanalene, og ha som mål å legge ut så ofte som mulig, og liksom, styre hva slags innhold som blir lagt ut og sånne ting. Da. Men det jeg også blir overrasket over, altså, dette er grunnen til at jeg kan reise rundt og holde disse kursene for disse firmaene, er at det er, de sier at ja, vi har ikke brukt så mye tid på det, og vi har liksom egentlig bare rullet og gått litt. Og så stiller jeg dem litt spesifikke spørsmål om hvem er som har hatt ansvar, og hvor mye har de faktisk sett på det og jobbet med det. Så ender man jo faktisk opp med å finne ut at men dere har brukt egentlig veldig mye tid og ressurser på dette. Bare at det har bare surret godt litt, og man har ikke tenkt så mye over at det er en eller annen person som jobber litt med det. Men den personen hadde bare jobbet litt random med det, litt hver dag i, hva da, 3 år. Så kanskje man skulle, når man begynner å telle opp de timene da, som faktisk er brukt, som de ikke tenker så mye over, de kunne man forvaltet på en helt annen måte. Absolutt. Hvis man hadde tatt en ordentlig runde da man startet. Men det er jo aldri for sent. Man må bare tørre å tenke at dette er faktisk verdt å sette seg ned og gjøre litt ordentlig. Hva er liksom de vanlige fallgrunnene som du merker veldig ofte at folk ikke, ja, at folk faller i da? Folk er generelt litt for flinke til å glemme mottakeren. Ja. Det synes jeg går igjen i både TV og Zoom og all mulig slags reklame og TV-programmer og alt. At man rett og slett blir litt for opptatt av de menneskene som er i produksjonen. Og hva de har lyst til å lage, og hva de synes er gøy. Og så glemmer man hvem det er som skal det. Ja. Det er ganske ofte at man i TV-bransjen må stille spørsmålet, men hva tenker vi målgruppa synes om dette da? Og de gangene man må stille spørsmålet, da er det ganske tydelig at vi er liksom på vei litt feil vei da. Ja, ikke sant? Så det å huske på målgruppa si er liksom, det er jo nummer 1 da. Altid. Ja. Det er de vi er på jobb for. Men det er lett å glemme dem.
når man er midt oppi det, for man vil at det skal bli bra. Det eneste man vil er at det skal bli kjempebra, og så glemmer man at ja, men det skal ikke bli kjempebra for meg. Nei. Men det er så lett å glemme på da. Altså, man glemmer jo hele tiden. Jeg må jo minne meg selv på det ofte. Men det er, liksom, det er utfordringen vår, og det er den fella veldig, veldig mange går i da. Og så tenker man ofte ikke det før litt for langt ut i prosessen, og så kommer man på det, og så kan man glemme det igjen. Så jeg synes ofte at de flinkeste folk er, liksom, er flinke til å huske på det gjennom hele produksjonen da. Ja, ja, absolutt. Vi må jo også nevne at vi filmer jo på GoPros i dag. Vanligvis så bruker vi noen Panasonic-kameraer som er rundt her. Vi har liksom GoPro-maxen, og så har vi 7-eren da, som filmer oss. Fordi du er en GoPro-ambassadør. Ja. Hvordan ble du det? Hva betyr det? Og hvilke tips har du til noen som kanskje har lyst til å bli det samme da? Create content, man. Make awesome videos. Make awesome videos. Neida. Jeg jobbet litt for TV Norge, ble kjent med en fantastisk mann der. Og så jobbet jeg med samme person et annet sted, og noe greier for Burton, hvor han var innom og sånn. Og så sendte han en melding til noen folk han kjente i GoPro, og sa, hei GoPro, dere burde... dere burde sende melding til Thomas, spør om han burde være ambassadør. Det har vært en bra person for dere. Og det, jeg visste ikke om noen av disse tingene. Nei. Og så bare en dag på Instagram fikk jeg en melding fra GoPro, som bare, halla, lyst til å bli ambassadør? Jeg bare, what? Hva er det som skjer liksom? Jeg har brukt GoPro siden toeren kom liksom, i hva da? For lenge siden. Lenge siden. Så jeg ble jo 100% ut, satt ut av det da. Så bare, ja, det er jo rått. Så jeg takket ja til det. Ja. Det var gøy, bare sånn, sorry. Sorry, ikke det ikke. Og så, bare sånn en måned senere eller et eller annet, så liksom, tror jeg liksom at det kom opp i en eller annen samtale da, med han kompisen da. Og så sier han sånn, ja, jeg sendte ikke over en melding ut og anbefalte deg. Jeg bare, er det sant? Og så har du ikke sagt det til meg. Så han var ikke engang ute etter credsen da. Ingenting. Herregud. God kompis. Ah, det er fine folk, ass. Ja, ja, fine folk. Der har du det igjen, da. Jobb med fine folk. Jobb med fine folk. Og han er flink i tillegg, men det er liksom fine folk får både deg jeg går og så kjære deg går. Og han anbefaler videre, ikke sant? Ja, ja, ja. Ja. Det er så gøy, men hva betyr det da? Kjære til Jonas Greve. Kjære til han. Hva betyr det faktisk da å være en ambassadør for GoPro? Du, for min del så betyr nok det egentlig bare å være et sunt forbild og rollemodell. Ja. Som, jeg har jo med meg disse GoPro-kameraene absolutt overalt hvor jeg går, og rett og slett elsker dem. Ja. Det er en sånn ren, genuin kjærlighet til produktene, som jeg har hatt i veldig mange år, liksom. Du har vært en bruker av det lenge før. Virkelig vært en bruker, altså. Ja. Jeg har brukt det siden de kom og helt til nå. Mm. Alt det giret på neste kamera som skal komme, og bare skikkelig sulten på GoPro-kameraer. Og så er det liksom, det ser helt høyst ut da, men det er kameraer som liksom matcher min livsstil, liksom. Mm. Jeg driver med ekstremsport, og jeg elsker å ta bilder med GoPro-kamera, liksom, for det blir en helt annen feel på det enn jeg får fra sperreflex-kameraer og mobil. Mm. Og så er de små, og så tåler de juling, og så tåler de vann, og du kan gruse de til. Og selv om jeg liksom nå da kan liksom få litt kamera hvis jeg plutselig trenger det, så har jeg aldri vært redd for å ødelegge dem. Nei. Fordi jeg tenker at da kan jeg ikke kalle det et action-kamera. Så jeg har alltid vært veldig hardhendt med dem. De har blitt gaffet fast på siden av biler, og altså, de har blitt bare holdt i hånda ut av fly, og det er jo bare sånn, de har gått gjennom mye juling da. Ja. Og ingen av de har dødd for meg. Nei. Så jeg har vært ekstremt heldig også da, fordi jeg har fått mye juling. Men, ja, ikke sant. Men så rett og slett bare en genuin kjærlighet til de kameraene. Det jeg merker veldig ofte på når du har sånne type kameraer som gjør det enkelt for deg å filme kule ting, er at du får litt mer motivasjon til å faktisk gjøre det. Helt klart. Ikke sant? At liksom det å prøve, sånn, jeg vet at du hopper mye fallskjerm for eksempel, men hvis jeg skulle prøvd det å hoppe i fallskjerm, så sier jeg, men da må jeg ha med et GoPro. Ja. Men det motiverer meg faktisk, det å ha det footage av at jeg hopper i fallskjerm, motiverer meg enda mer til å faktisk prøve det. Mm. Og det er det jeg liker med sånne kameraer som du kan ha med deg overalt, som tåler alt, er akkurat det da.
Du sier så mange ting som jeg hadde tenkt å si, fordi du, vi er veldig enige om veldig mange ting. Ja, vi tenker likt. Jeg merker at de kameraene som jeg liker best, det er de kameraene som får meg opp fra sofaen. Ja. Og det er disse GoPro-kameraene. For meg så handler liksom det, alt jeg putter ut på Instagram, det jeg er mest fornøyd med, det jeg lager selv som jeg slapper ut der, og som jeg for så vidt lager til TV og Zoom-et, det er liksom de tingene som gjør at folk får lyst til å komme seg opp og ut av døra. Det er ting som motiverer meg, som liksom, det gir meg mening når jeg får melding fra folk jeg ikke kjenner som skriver på Instagram sånn, å fy faen, jeg får mye energi av dine greier og får lyst til å komme meg ut, jeg også. Da blir jeg sånn, ja, da! Nå er vi der. Ja. Det var tilbakemeldingen jeg ville ha. Ja. Og den får du ikke på TV, den får du når du lager opp sosiale medier. Absolutt. Ja, nei, så det er, og så er det også et eller annet med at ettersom jeg er så ekstremt glad i å filme og klippe, det handler også litt om at jeg har ganske dårlig hukommelse. Ja. Sånn rett og slett litt sånn tøysete dårlig hukommelse. Så hvis jeg er på en surfetur eller hopper fallskjerm med noen kompiser eller gjør et eller annet som jeg synes er skikkelig stas, da, så lever det videre, det øyeblikket, så ekstremt mye mer og så ekstremt mye sterkere enn hvis det er bare noe som skal ligge i mitt fotoalbum i hjernen min. Ja. For en, det er ikke så veldig mange bilder opp i hjernen min, for de forsvinner ganske raskt. Og to, jeg føler at jeg er nesten enda mer til stede når det ligger på Instagram enn når det ligger i albumet mitt på mobilen, som etter hvert blir lastet opp i Google Clouden, og så bare ser jeg det aldri igjen. Mens når jeg da kommer hjem fra den turen som jeg koste meg masse med, eller fra den dagen vi har vært og hoppet for eksempel, og så setter jeg meg ned liksom i kanskje en dag eller to og liksom klipper sammen liksom highlightsene fra den dagen, da lever jeg bare gjennom de minnene enda en gang og ser ting som jeg ikke fikk med da jeg var der, og virkelig liksom bare får hele opplevelsen enda en gang da. Og det er som du sier, du har jo det utrolig flotte minnealbumet som til deg selv også, som bare sånn her, ok, hvis du liksom føler litt ned en dag, eller det er litt grått eller noe sånt, så bare sånn scroller gjennom Instagramen din, og så bare sånn, ja, det var gøy. Det er mye gøy, det må jeg passe sånn, på å gjøre igjen, ikke sant? Ja, ja, bare på sånn. På den følelsen der da. Ja, ja, det er veldig viktig. Ja, altså det er, dette må liksom bare bli giret på å komme seg ut, da har du de riktige produktene i hånda. Ja, absolutt. Og det samme handler liksom om utstyr også. Liksom. Sånn, du trenger ikke de dyreste liksom, skiene for å komme deg ut heller. Hvis du sånn, jeg gikk aktivt langere enn da jeg var yngre, så hadde jeg liksom veldig mange par ski da. Skøyt-ski og klassisk ski og flere varianter av de. Og liksom. Men så hadde jeg steinskia, det er de du bruker når det, liksom, det er ikke godt føre. Du burde ikke bruke de skiene du er redd for. Ja. Så hadde jeg et par sånn ræva kjøttkake-ski. Ja. Og det er jo de skiene jeg er mest glad i hele verden. Ja, ja. For det er jo de jeg mest har lyst til å ta meg ut nå også. Mm. For da hopper jeg og leker meg og prøver meg på 360 og sånn når jeg er på skitur og koser meg. Så det er liksom de som er klare for å ta den dirty jobben, det er det utstyret jeg synes er morsomst å eie. Nei, vi promoterer masse det når det kommer til hvilke kamera man skal kjøpe også. Det kan ikke være kamera du er redd for å ta med deg ut på ferie og sånne ting da. Du er redd for at det skal bli stjålet og sånne ting. Du er nødt til å ha det med deg så mye som mulig da. Vi sier jo at det beste kamera er alltid det du har med deg, uansett hvilke kamera det er. Det er så godt sagt. Ja, men det er jo sant. Få det på en t-skjorte, få det på en t-skjorte. Sy det på en pute. Men det er jo helt ærlig, det er jo akkurat det det er. Og du kan liksom, en av grunnene til jeg kjører veldig mye liksom sånn one man band, sånn som deg, ikke sant? Og da liker jeg alt som gjør at jeg, hvis jeg kan få alt utstyret mitt i en sekk, så er det utstyret jeg går etter, uansett hvor stor bildebrikke det er, uansett hvor store objektiver det er, uansett hvor mye lysutstyr det er, eller lydutstyr eller rig eller whatever. Hvis alt passer i en sekk, så er det utstyr jeg går etter. Det høres veldig, veldig logisk ut. Ja, men det er liksom sånn, siden det får meg faktisk til å liksom gå ut og ta bilder, i stedet for at det liksom bare, ok, jeg må rigge opp, eller du kan ikke være så spontan da. Ikke sant? Du kan liksom bare ha kamera rundt skulderen, og så bare slenge det med deg, og så er du ute, i stedet for å liksom bare sette opp masse greier og opprigge. Det er derfor jeg ikke bruker så mye gimbals og sånne ting. Det er ikke noe jeg personlig driver med, så når det kom bildet, når det kom stabilisering i kamera, så var det jeg gikk etter. Det var sånn, ok, det skal jeg ha, fordi da slipper jeg en gimbal. No gimbal needed. Ikke sant? Super smooth. Og det gjør at jeg liksom bare sånn kan filme, kan være klar på 2 sekunder. Ja. Og så bare si du skal filme surfing da, for eksempel. Da kan du liksom ikke bare rigge masse opp og sånne ting. Bare sånn, ja, men de løper ut på stranda nå. Bare sånn, de er klare og de skal ut og surfe og lyset er perfekt og sånne ting. Ok, men jeg er klar på 2 sekunder, så er det med. Ja. Gimbal bruker jeg på jobben. Gimbal bruker jeg aldri på privaten. Nei. Og jeg filmer mye på privaten. Ja. Aldri liksom. Nei. Den er aldri med. Nei.
Det er det første som ryker også. Ja. Hvis du må fjerne noe fordi du ikke har plass, et eller annet sånne ting, så er det det første som ryker, merker. Men wow, det er gøy med gimbal da. Det er jo det, absolutt. Fordi det er jo helt fantastisk. Absolutt, 100%. Men det som også er kult med å jobbe mye med gimbal, liksom sånn når man jobber for TV og for kunder og sånn, det er jo at man blir jo etter hvert ganske flink på gimbalen, men det som da er gøy er når man lager ting på fritida hvor man ikke har med gimbalen, så har man med seg litt tankesettet til hvilke følelser man klarer å skape med gimbalen når man bruker den, ja. Som du da kan applye over til når du ikke har den, og begynne å kunne tenke hvordan kan jeg gjøre ting som gir meg litt den samme følelsen som gimbalen. Mm. Og hvis du har et kamera med god innbygd stabilisator, og du klarer å bevege kroppen ganske rolig og fint og jevnt, og du slower det i tillegg, og du legger på noe warp stabilization i Premiere, du er der med en gang, liksom. Med en eneste gang. Jeg bruker veldig ofte 4K for eksempel til akkurat det der, for jeg vet at jeg skal liksom stabilisere det etterpå. Da har du så mye informasjon som mulig, og da blir det bra resultat. Så det funker det, altså. Absolutt. Og så er det ganske få ser som liksom, når de er ute og filmer med GoPro eller mobilen, som på en måte faktisk står brett med beina og lener seg til den ene siden, ja. Og fører kamera over og bortover og har noe i forgrunnen og bruker den som en gimbal. Det er veldig få som gjør det. Ja. Mens når du ser editor, så tenker man alltid her har det vært en gimbal, men det er ikke alltid det, ass. Så det er ganske gøy hva man kan lære av å bruke det mye og så plutselig ikke ha det. Jeg snakker veldig mye med fotografer som ønsker å gå over på video. Og da spør du meg om tipset. Ja, er det mange? Det er veldig mange, det blir flere og flere. Så kult da. Da sier jeg at det viktigste er den bevegelsen. Fordi den tenker du ikke på når du tar bilder. Den må være der når du filmer. Da må du ha den bevegelsen, og du må gå fra venstre til høyre, og neste må du må tenke på overgangen og sånt også da. Og tenke på at innholdet er riktig og sånt. Fordi det er jo veldig ofte at liksom, veldig statisk. Men det må være den bevegelsen, og bevegelsen må liksom være med liksom, og svare på det som er i bildet og sånne ting også. Det er en grunn til at du beveger kamera som du gjør. Ja, ikke sant? Ja. Det er også veldig viktig. Samtidig som det vi skal lære av disse stillsfotografene, er jo at kameraet må ikke bevege seg hele jævla tida. Nei. Det er ikke vi så gode på. Nei. For vi ender opp med å bevege kamera på den kuleste måten til enhver tid, mens veldig ofte så er det riktige svaret hold det kameraet helt stille på et stativ. Mm. Det er det sjelden jeg gjør, altså. Ja, det er det. Ja, absolutt. Det er litt kjedelig. Ja, man føler ofte liksom at du har lyst til å gjøre så mye som mulig. Du har så lyst til at det skal bli fett. Og du gjør alt du kan med kraner og gimbal og droner og alt. Og så vil kanskje egentlig den beste måten å fortelle historien på være at kamera står absolutt helt stille på et stativ. Less is more. Ja, men heller klarer å lage bevegelsene med ting som skjer i bildet, ikke sant? Med karakteren som beveger seg, og liksom tog og trikker og vind i trærne som man plutselig ser på en annen måte. Altså, ja. Et eller annet sånt. Så det må vi minne oss selv på inni henne. Ja. Ikke alltid du skal drive og kaste rundt på det kameraet. Vi kan snakke en evighet selvfølgelig, men vi må egentlig runde av, så vi skal gå over på ukens anbefalinger. Mitt soleklare tips som jeg har lyst til å gi til alle mennesker i hele verden: når du først er på Instagram, som er en helt fantastisk app, og du etter hvert begynner å være mer og mer inn på profilen til et par stykker som du begynner å bli skikkelig fan av, som er skikkelig flinke og som er skikkelig stilige folk, send en melding til dem. Si halla, så flink og kul du er, skal vi finne på noen dag? Og så finner dere på noen dag, og så er man der man har lyst til å være. Møt den personen, gjør de tingene som den personen gjør som du synes er fett, og så plutselig har du en, fått deg en venn, to, lært masse av de greiene som den personen får til, tre, fått deg et større nettverk, og så blir alt bare morsommere. Herlig. Den liker jeg. Jeg liker den veldig godt. Har du gjort det før? Det er ikke vanlig. Ja, jeg sendte jo deg melding. Ja, det er du. Ja, det er du helt rett. Ja, det var jobben din da. Ja, det var jobben din. Nå snakker jeg om litt sånn på privaten nå da. Ja, men jeg har faktisk gjort det et par ganger. Det er så kult. Ja, jeg har noen kompiser, noen fotografer da, andre fotografer, sender jeg melding til denne gangen, bare sånn, vet du hva, det du lager er så sykt fett. Ja, så bra. Ja. Og også folk som jeg har lyst til å ta bilder av også. Mm. Ser liksom at det bare sånn, ok, det er veldig interessant look, bare sånn, veldig kult å liksom ta bilder av dem. Hva fin fyr du er. Takk, ja, men i like måte. Jeg ønsker å anbefale, som egentlig det som jeg allerede har anbefalt, det er å sjekke ut Første gang tjenesten med Herman Flesvig på NRK. Det er så utrolig morsomt. Og vi snakket om det bare sånn, han fyren der har fulgt karrieren hans hele veien, og hva han kommer til å ende opp med er jo, han kommer til å bli nummer en i hele Norden. Ja, det er det som er så rart med lille Norge, at han er jo allerede egentlig på topp. Han er det. Hvor skal Flesvig gå her? Han er liksom,
Leder Peter Gull har eget show som alle ser med en eneste gang de kommer på NRK. Han er så fin og så flink og så ydmyk og så proff og så god. Ja, ja, absolutt. Så sjekk ut de episodene som ligger der ute. Så gleder jeg meg til flere. Veldig bra. Tusen takk for at du tok deg tid til å være her. Vi setter veldig pris på det. Jeg håper folk har koset seg masse og blitt inspirert og kommer ut og tar masse bilder ut og gjør mye. Send deg melding på Instagram da, så skravler vi. Ja, gjør det. Sånn må det være det lille miljøet vi jobber i. Ja, gjør det. De som hører på denne podcasten her, det er ikke stor denne bobla vi jobber i. Nei, ikke det. Og alle er interessert i det de driver med, og det synes jeg er veldig gøy. Å snakke med folk som liker det de gjør. Ja, alle har liksom veldig kjærlighet til dette faget vårt. Det er et annet faget som er veldig fascinerende. Jeg tenker på andre fag også. Når du ser den gnissen i øya på folk som liker det de driver med, det er så gøy å høre på. Ja, jeg liker det veldig godt. Veldig bra, tusen takk. Følg oss gjerne på alle sosiale medier. Følg Thomas på Instagram. Og så ses vi neste uke, ny episode.